da hører stemmen din. Bilder i maks 10 sekund, men nu er vi her på ekte, sammen i samme stund. Vind mellom fjellene som rupa, hør du naturens melodi. Følelser helt ut i fingrene, gir du meg 5, så får vi 10. Tid til å ta opp kontakter, tid til å samles på ny.
think I did good. I did more than I ever thought I could. What was in my way was only in my mind. If you think you can, you will see right. Trying to stay strong. There's an endless war inside my mind. Takes over with each rising sun. I'm on the road again. I've been trying to stay young. There's an endless war inside my mind. Takes over with each rising sun. I'm on the road. Oh, yeah.
Hei alle sammen! Jeg har den store gleden av å ønske alle dere som er her og alle dere som sitter der hjemme, velkommen til årets landsleir! Har vi det bra, folkens? Er det noen som er hjem? Nei, veldig bra, veldig bra. Etter et år der det har vært litt mye styr, det har vært mange har sikkert hatt heimeskole, vi har hatt kohorter, og det har sikkert vært litt begrenset speideraktivitet for enkelte, så er det ufattelig deilig å kunne stå her og ønske dere velkommen til den lengste landsleiren i verden, både i tid og i utbredning. Mange skal drive med de samme aktivitetene i sommer, og mange skal lage den samme maten. Og noe av det jeg synes er veldig kjekt på leir, det er jo å lage mat på litt andre måter enn det vi gjør hjemme. Men du, Lars, du synes at det å lage mat på bål eller gassblus blir litt for enkelt? Ja, det stemmer. Jeg har en voldsom fascinasjon for ting som brenner, men jeg synes det er gøy å lage litt ekstra show også, da. Det må jo sies det. Når man som patrulje får beskjed om at man skal lage mat, så er det viktig å gjøre dette på en ordentlig måte. Tenke på smittevern og gjøre det sånn at dere får levert mat til hele troppen. Men dette her er jo show. Her har vi en liten twist. Det som skjer er at det er to speidere på hvert lag. To lag med da to speidere som skal lage det som heter teriyaki-spyd. Og disse spydene er jo selvfølgelig hentet fra vårt eget oppskriftshefte, som dere kan finne på agenda2021.no. Men hva er denne tvisten? Jo, det er da disse to lagene og disse to personene som skal lage dette her, men de får kun lov til å være en speider av gangen på hvert lag som skal lage denne maten. Så når det har gått 3 minutter, så skal de bytte plass, og da er det den andre som skal gå og lage mat. Og når det går 3 nye minutter, da er det den andre speideren. Så det er det vi kaller for en god gammeldags matstafett, som blir veldig, veldig bra. I likhet med andre konkurranser som handler om mat, så er det selvfølgelig smak som blir det viktigste bedømmingskriteriet. Vi kommer også til å ta det på hvordan det ser ut, eller hvordan det da er dandert. Og så vet jeg at det er stilt spørsmålstegn ved om de i det hele tatt kommer til å rekke å lage denne oppskriften. Så det blir kjempespennende å følge med på dette her utover i leirprogrammet, eller utover i leirbålet da. Her har jeg da to fra hvert av lagene. Hva heter du? Ravna. Ravna! Woo! Så bra der, folk der. Så bra. Er du vant til å lage mat på leir, eller? Ikke så veldig mye på leir, men noen ganger hjemme. Noen ganger hjemme. Ikke så mye på leir, ja. Da blir det en uke med mye mengdetrening på akkurat det punktet der. Det er jo fantastisk. Og hva heter du? Hanna. Hanna, mine damer og herrer! Det er fantastisk. Du da, er du vant til å lage mat på leir? Nei. Ikke vant til å lage på leir? Da har du 7 fantastiske dager fremover hvor du kan stille deg til rådighet og være driveren for at det skal lages god mat på leir. Det blir veldig spennende. Da skal vi sammen rope i gang den dra tilbake igjen til deres respektive lag, som det heter, hver deres lag. Og så skal vi da ta en klar, ferdig gå i fellesskap, dere. Er dere klare for det? Nå må vi våkne opp litt, da. Er vi klare for det? Oi, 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 overtenning. Det lover godt. Ok, da tar vi dette sammen. Ok, klar, ferdig, gå! Det er helt fantastisk, og det blir bra å se utover i programmet hvordan dette blir, Sivert. Tusen takk, Lars. Og lykke til til deg som skal lage mat. Jeg er veldig spent på å se resultatet. Og selv om det blir en litt annen landsleir i år enn det kanskje mange av oss er vant til, så er jeg veldig stolt og glad for at jeg kan stå her og si at vi skal ha 135 agendaleirer i løpet av sommeren. Og de strekker seg fra sørlandskysten til langt mot nord, så det synes jeg vi skal gi en skikkelig applaus. Veldig, veldig bra.
Og for å vise fram all den flotte aktiviteten vi får i sommer da, med den leiren vi skal ha, så har vi en aktivitetspatrulje som skal reise rundt og besøke veldig mange av leirene. Det er jeg så heldig at det har jeg fått gjort den veka som har gått, lag med Trond og Tuva, så se litt på det her. Hei hei! Velkommen til Agenda-leir på Eintveit i Etne kommune i Vestland. Her er vi på besøk hos Ekerhovd FA, som er en speidergruppe som har leir her oppe. Det er ca. 20 speidere, og de har vært her noen dager allerede og koset seg på leir, så nå skal vi se hva de driver med i dag. Bilder i maks 10 sekunder, men nu er vi her på ekte, sammen i samme stund. Mellom fjellene som ruper, hør du naturens melodi? Følelser helt ut i fingrene, gir du meg fem, så får vi tid. Tid til å ta opp det tapte, tid til å samles på ny. Som dere så hadde det helt supert hele veka, og vi traff veldig, veldig mange kjekke folk, og vi så på veldig mange fine leirer. Skulle gjerne ha restet rundt hele sommeren, merker jeg. Men nå er vi så heldige at vi har fått besøk oppe på scenen her av to speidere som skal være på leir her på Kvernmoen den veka her. Og da kan vi ikke begynne nærmest her. Hva heter du for noe? Jeg heter Sverre. Og hva gruppe er du fra? Andre Stavanger. Andre Stavanger. Har du vært på landsleir før? Ja, to ganger. To ganger. Hva slags landsleir var det? Veldig kjekke. Hvor var det hen? Den første var i Stavanger, og den andre var i Bodø. Stavanger og Bodø, ja. Veldig kjekke lærere begge to, det er jeg helt enig i. Har du en favoritt av deg? Ja, den er i Stavanger. Er det fordi du er fra Stavanger? Ja. Ja. Og så lurer jeg litt på, da. Hva gleder du deg mest til den veka her? Å kunne være ute i det fri. Har du da kanskje vært litt mye sitting inne og sånt i det siste? Ja. Ja. Det jeg tror jeg blir veldig kjekt for alle å komme seg ut litt og drive med litt skikkelig speiding igjen. Og så har vi faktisk vår selve fått internasjonalt besøk. Så bort på enden her, can you tell me your name and where are you from? I'm Peter, and I'm from South Africa. All the way from South Africa? Yeah. Yeah, that's it. Very nice. So, can you tell us a bit about why you're here in Norway? Well, actually, I came here to do volunteer work to start off with. I'm a Norwegian citizen as well, so yes. but I actually came here as well to do military service. So in the end of the day, I'd like to become a pilot in the Air Force here in Norway. So big aspirations, I think, but yeah. Very interesting, very interesting. Can you tell us, how long have you been a scout? Since 2013, so it's quite a while, but yeah, it's been an absolutely fantastic journey. So. And since you've been a scout both in Africa and now you're here in Norway, can you tell us a bit about, are there any differences between the two countries? To be honest, I really don't think there's that many differences. Just, yeah, like from the naked eye, it's... There's really not much that's different.
I mean, the systems, how the patrols work, how everybody connects together is pretty much the same. Maybe the activities that Norwegian Scouts do are slightly different, but I mean, in the end of the day, it's still fun and it's great. So, and everybody has fun. So, yeah. Very, very good. And what do you look most forward to this week then? Oh, that's a good question, actually. You know, these canoes that are behind me look very interesting. So I think that's going to be fun. There's a climbing wall as well for everybody that doesn't know. So I look forward to that. And then as well, meeting people. So everybody's sitting here and outside. I'm a friendly guy. Really like to meet people. I think that's great. Fantastic. Stor applaus til våre venner på scenen her. Veldig, veldig bra. Det nok ikke mange leirer I år som har besøkt helt på Sør-Afrika. Det tror jeg vi kan si ganske så sikkert. Videre nå så skal vi se det at det blir veldig mye aktivitet rundt om I sommer, selvsagt, med alle leirene våre. Og en aktivitet som veldig klassisk spilleaktivitet, det jo bruskasseklatring. Og vi har kombinert den med FNs bærekraftsmål, som et veldig viktig tema da, for agenda. Og vi har laget en konkurranse der speiderne må svare på noen spørsmål om bærekraftsmålene for å få bruskassene de kan klatre på. Men hvis de svarer feil på spørsmålet, så må de springe et stykke inn I skogen og hente en kasse, og på den måten så mister de tid, fordi det her det om å gjøre, og kommer høyest I løpet av 10 minutter. Så da synes jeg vi skal se på det her. Begynner jo bra med to riktige. Neste spørsmål. Hvor mange år det til bærekraftsmålene skal være innfridd? Det 5 år, 10 år eller 15 år? Det går for 10 år, og det rett. Og det får enda en bruskasse. Ja, da begynner det å nærme seg at vi skal begynne å klatre litt her også. Neste spørsmål. Under punkt 14, liv I havet, står det hva du skal gjøre. Men hva for et av disse her riktig? A. Ikke fiske utrydningstruede fiskearter. B. Panteflaske eller C. Ryddestrende. Hva riktig? Jeg går for C. Ryddestrende, og det riktig. Og da får jeg kasse nummer 4. Og nå begynner det å bli litt klatring her. Spørsmål 5. Hva for et av disse her hovedprinsippene for bærekraftsmålene? No taxation without representation, leaving no one behind eller people are in power. De diskuterer litt mellom seg, og hva går de for her da? De går for A, og det feil, og da må de inn I skogen og hente bruskasse. Nå går tida. De må inn og hente den grønne kassen, som også mindre enn de gule, så de kommer ikke like høyt opp. Men her ser vi da at tida går, og de kommer tilbake igjen. Ja, ja, ja. Hvordan skal dette gå da? Og vi begynner å komme litt høyt også, så de må begynne å balansere skikkelig her. Neste spørsmål. Hvor mye CO2 slipper Norge ut per innbygger I året? Det 1,5 tonn, 4,5 tonn eller 7,8 tonn? De diskuterer litt mellom seg her. Hva går det for?
Det går for B, 4,5 tonn, og det er feil. Det er 7,8 tonn. Fortvila, jeg er litt usikker på om det er fordi jeg svarte feil, eller fordi vi slipper ut så mye CO2 per person. Det er ikke godt å vite. Men de må inn i skogen og hente en ny grønn kasse. Og som vi ser her, så går tida. Og de må prøve å være kjappe her. Og der kommer bruskassen. Ja, ja, ja. Klarer de å balansere her da? Går den. Neste spørsmål. Hvor mange delmål er det i bærekraftsmålet? Er det 169, 165 eller 179? Litt diskutering enda her. Det går for 169, og det er riktig. Det er riktig. Da får de en gul kasse. Da kommer de litt høyere opp, og de sparer tid, for de slipper å springe inn i skogen. Veldig bra, veldig bra. Men klarer de å balansere det da? Det er jo det som blir spennende nå. Og, ja. Går det bra, går det bra? Det er litt ustødig her, men det gikk fint. Hvor mange land i verden har adoptert bærekraftsmålet er neste spørsmål? Er det 175 land, 110? Her er det litt diskutering igjen. Det går for 175, og det er feil. Det er 193 land, og da må de inn igjen i skogen. Og nå begynner tida å renne fra deg her. Men de springer. Kan det gå bra det her da? Nå, ja, der får vi inn bruskassen. Klokka går. Hva for ett av disse her er ikke et hovedtema i bærekraftsmålet? Er det bærekraftig turisme, Afrika, eller er det barnefattigdom? Og nå er det viktig at jeg svarer riktig her. Jeg går for bærekraftig turisme. Det er feil, fordi det er barnefattigdom. Og igjen må de inn i skogen, og fortvilelsen er stor blant deltakerne. Og nå ser vi at de kommer tilbake med den grønne kassen. Og så ser vi at det har gått veldig fint med de her. Vi får ikke opp alle spørsmålene, men som vi ser så har det gått bra. De har fått en del riktig. Og her må vi til med et steg for å få opp siste kassen. Det er veldig, veldig bra. Nå er de opp med flere kasser da, det er jo det store spørsmålet. Og kan de klare å balansere det? Ja, de får opp en kasse til. Og da nærmer vi oss at det bare er ett minutt igjen. Kan det her gå bra da? Nei! Der gikk det ikke bra. Ja, som vi så der, en veldig spennende konkurranse. De som var med her klarte altså 13 kasser og brukte 9 minutter før tårnet velta. Så det blir spennende å se om noen av roverne som skal være på leir på Tredalen i løpet av sommeren greier å slå den. Men nå mens vi har sett på bruskasseklatringa, så har det blitt laget mat her oppe, så da lurer jeg på hvordan går det opp hos deg, Lars? Jo, det, jeg ble veldig inspirert av å se denne videoen, men det er jo ingenting imot det som skjer her oppe for tiden. For her, vet du, her går det virkelig unna. Det er store spørsmål rundt oppskriften, men det er jo bare finlesing som er oppskriften for å klare å finne ut av det. Og det har ikke lagene tid til, slik som ting er nå. Nå driver de og er på danderingssporet, og det er mitt yndlingsspor her i livet. Det er veldig, veldig bra det som skjer her borte nå, altså. Men det er bra, bra tempo, og vi skal nok snart få høre grillspydene møte grillen nå veldig, veldig snart. Og det tror jeg vi alle kan glede oss til, og kanskje bli litt godlukt her etter hvert også. Jeg holder deg oppdatert, jeg, Sivert. Veldig fint, Lars. Det ser ut som det går veldig bra der oppe med dere. Og mens vi var oppe der og så på matlaginga, så har jeg fått besøk av to staute karer nede på scenen her. Det er altså leirsjef Harald på enden her. Applaus! Og så har jeg da fått speidersjef Håvard nærmest meg her.
Så då vill jag önska välkommen till dere. Tack för att dere ville komma. Tusen tack Sivert. Och dere är ju gamla travare i spärrade sammanhang. Det tror jag vi kan säga ganska säkert. Så dere har kanske varit på leir någon gång för? Jag har så vitt prövd då. Jag har bott lite leir för, ja. Så det jag lurer på då är vad är deras bästa leirminne, hvis du har ett? Vi kan börja med dig, Håvard. Ja, det är så många goda, så mycket goda minnen från leir att det är vanskligt. Men jag har funnit ut att jag tror jag måste säga att de allra bästa leirminnen mina är från att bygga upp landsleir. Jag har varit någon runda på arbetsleir. Jag plejer att säga att det är liksom noe med landsleir, det är ju inte egentligen en uke, det är ju de som inte är 4 uker på landsleir när det är det. De är liksom inte, jag har inte fått testa det skickligt, så jag har väldigt många goda minnen från uppbyggingen av landsleir och jobba med leir egentligen. Jag tror jag må ja, jag tror det är det som landar på svaret alltså. Ja, väldigt käckt. Jag var själv 3 veckor på leir i Stavanger, så ja, så det är nästan ja. Klart det nästan. Men Harald då, har du något som sticker sig ut? Ja, för min del så är det nog min första landsleir. Det var på Notodden i 1985, så det begynner att bli ett par år sedan. Det som var fantastiskt med den leiren där var ju självsagt att det blev jättestora problem. Det blev ordentligt vått och stora delar av leirområdet stod under 1 meter med vatten. Så största delen av leiren måste evakueras. Och det är magiskt att vara 11 år på leir och vakna upp i tältet och se att hela patrullen flyter runt på liggunderlag. Det är en helt otrolig upplevelse. Så det är kanske min största leirupplevelse. Den sitter gott. Ja, det skjønner jeg for så vidt godt. Notodden-leiren er jo en leir som alle husker selv om vi aldri var der, for den hører vi om ganske ofte. Nå kom jeg på en liten ting da, at jeg nok løy på alder nå, for nå sa jeg at jeg var 11 år på Notodden. Det kom jeg til å bli arrestert på. Jeg var litt eldre enn 11 år. Så. Sånn er det når man er så gammel at man var på Notodden. Da er det fort gjort å glemme hvor gammel man er og når det var. Og, ja. Jeg har fortalt den i sted når den leiren var da, som skulle huske det. Men. Veldig fint. Jeg har litt sånn veldig god minne fra første landsleiren min, da, som var fri 05. Så det var kanske 20 år senare då, men jag var bara 10 år då och sprang runt där på landsleir, så det var väldigt, gjorde väldigt intryck på mig då. Så det skjønner jeg väldigt gott att det är något med första landsleiren du är på då. Men nu ska vi inte bara stå här och mimra, som själv om vi likade det väldigt gott. Så då lurar jag lite på vad är det ni ser mest fram till den sommaren här? Och då kan kanske Harald lyst att börja den gången här. Ja, du var ju inne på det här tidigare i kväll att det att vi är då över 130 leirer spredt runt i hela Norge. Det jag gläder mig till är att se bilder och videor från alla dessa leirerna. Jag klarar nog inte att komma inom alla leirerna och delta på alla leirerna fysiskt, men då är det fantastiskt att vi nu har möjligheter till att dela bilder och videor och minner på digitala flater. Och ta i bruk mobiltelefoner på en ordentlig god måte i speidersammenheng och spre landsleirfølelse och minner till varandra och till resten av Norge. För de husker på att det är många i Norge nå som sitter och gör väldigt mycket mindre än det vi gör. För de inte är speidere så får de inte lov att göra lika mycket som oss speidere. Och då kan vi vara lite revse och fortelle dem att visst de hade varit speidere så hade de haft ett bättre liv. Det är väldigt fint. Ja, Håvard, nu tog Harald allt kanske, eller har du lite att tillföra? Ja, det är vi är ju ganska samstämmande på där. Vi är så sykt förnöjda med att vi får till att lag landsleir. Det har varit vanskliga tider, varit vrient och vi har varit lite bekymrade för den sommaren här. Men nu har vi blivit enig om att allt är grejt, allt blir bra. Och vi är sykt förnöjda med att det blir alltså som du säger 100 hur många är vi nu? 135 underleire. Det är ju hysteriskt bra, så vi gläder oss bara helt vanvittigt till den leiren här och när det var kretsleirår för några år sedan så sa jag att det är klart speiderstyret ska komma på besök på alla kretsleirene. Så vi gjorde det. Och jag har sagt nå att jag tør ikke å love bort det till alla leirene nå, men vi skal runt och det är alltså det är det bästa med att få lov til å sitte i såna centrala verv att man får lov til å dra runt och se på allt det bra som sker. Och vi skal Harald skal lite runt, jag skal lite runt. Passe på å få time inn noen besøk på noen sånne her leireboll med Sigrid og med gjengen og se på det greiene som skjer rundt omkring. Kanskje de beste, kanskje viktigste besøkene tror jeg blir på Tredalen på Roverleirene. Der har jeg sagt at speiderstyret skal komme i hvert fall en runde hver av de leirene så vi får sjekke liksom, at det går sånn som det skal. Og speidersjefen sa jo da at kravet for å ha gjort en ordentlig landsleir er 4 uker
på leir. Det er helt sant, det er helt sant. I år klarer vi alle 8. Ja, applaus. Veldig, veldig fint. Og så har jo, siden vi her da har både leirsjef og speidersjef, så benytter vi anledningen litt tidligere i dag til å gjennomføre en liten konkurranse da, for å på en måte kåre sjefen over alle sjefer. Så vi sendte disse to her da på en liten løype med spørsmål, der det var om å komme førstemann opp i tårnet som bak oss her. Og så synes jeg jo da vi skal se på hvordan det gikk. Hva heter spillet som ble utgitt i 2006 og har en samling av mange forskjellige spill, og brukerne også kan lage egne spill? A. Roblox, B. Fortnite, C. Rocket League. Har ikke peiling, er det? Nei, det er Roblox. Garantert. B. Du går for Fortnite, jeg går for Roblox. Nei, jeg ikke Fortnite. C. Rocket League. Har ikke peiling. Nei, og hvem har svaret? Hvem har svaret? Har du svaret? Har du svaret? Eira! Det er A. Det er A, ikke A. Ok, hva heter sangen til Josefine og Oscar som vant Melodi Grand Prix junior i år? A. Det er gøy å være ute. B. Smitte deg med glede. Yes, endelig ferie. Melodi Grand Prix junior i år? C. Ja, smitte deg med glede. Du går for yes, endelig ferie. Jeg går for smitte deg med glede. Det. Oh! Eller 7,8 tonn? Åh, vi er sikkert ikke særlig gode. Vi er sikkert på 7,8 tonn. Ja, B. 7,8. Hva sier dere? Dere er usikre dere også? Åh, vi er bedre. Det er fint. Det er 7,8. Det er 7,8. Ah! Åh! Jeg på styrkurs. Hva heter de TikTok-lignende videoene man kan legge ut på Instagram? Spotlight. Ah. Nei. Da heter det sikkert shorts. Nei. Så vi skal gi en stor applaus til Håvard og Harald! Veldig, veldig bra at jeg ville stille opp, og vi ser at det er ikke så veldig lett å begynne å bli litt gammel, tar på. Og mens vi har stått her nede på scenen og mimret litt grann om gamle leirer, så skjer det ting opp hos deg, Lars! Ja, det kan man virkelig si. Vi begynte jo litt sånn pent og pyntlig i sted, men nå har jeg faktisk fått høre navnet til Lucifer, eller djevelen, men det F-ordet har blitt sagt. Det har vært ganske intenst her, og noen har klagd ganske over at det ikke var spiss på det grillspyd man selv hadde ansvaret for å spikke. Så her opplever jeg at det går i oppløsning. Det har også hørt det bli sagt. Hva har du ikke puttet på kruspersille? Så her er det ganske intenst, og nå ser vi første kjøttstykke, eller første spyd, har blitt lagt på grillen. Så her er det virkelig, vi begynner å nærme oss slutt. Nå altså. Så nå er det ikke mye igjen, men jeg tror vi skal koste på oss at dere kommer tilbake til oss etter hvert. Men her står det jo virkelig, har de husket paprika?
Ja, det har husket paprika, gudskjelov for det. Da får vi jo litt grønnsaker og slikt også. Men her renner svetten og teriyaki-sausen, og her er det drama. Det er drama. Man har ikke sett lignende siden fotball-EM i et land i Europa tidligere en gang. Vær så god, Sivert. Ja, nå ser jeg jo det at det begynner å virkelig å dra seg til der oppe, så jeg veldig spent på hvordan det her går til slutt. Men nå, mens vi har sett på matlagen her oppe, så har vi fått storfint besøk nede på scenen her. Vi har fått på besøk leirartist Sigrid Nordby med band! Veldig, veldig bra. De skal spille et par sanger for oss. Den første sangen de skal spille heter Lucky Star, og den handler om å holde på drømmene sine i vanskelige tider. Vær så god! Shine through deepest and darkest of nights. This star of mine, I keep it safe and tucked away. Somewhere only I can gaze, no one else may be true. I won't let go, I won't give in. For on my lucky star, I'll dream. Thank you.
By the time my friends get here, or I'll be gone. Veldig, veldig bra. Gi deg en skikkelig applaus, folkens! Da takker vi Sigrid og bandet for nå, men vi skal ikke se vekk for at vi hører litt mer fra deg senere. Sangen vi hørte til slutt her var Holy Spirit, og den handler altså da om når livet lagger litt, så kan jo de eldre av oss her prøve å finne ut hva det betyr. Tenk litt på det. Men mens vi har hatt skikkelig fin konsert her nede på scenen, så kjenner jeg at det begynner å lukte teriyaki helt ned her, Lars. Ja, det er bare fornavnet. Det har vært ganske intenst, men nå mot slutten så har det vi liksom stått og digget til litt soul og stått liksom ved grillen og kost oss litt. Ja, men jeg har fått bemerkninger som stakkars deg som må spise det her, mens hun så lurt på meg og smilte. Det synes jeg var spennende. Og så er det en annen som har sagt, det er din skyld at det ikke er varmt på grillen. Så her, dette her blir veldig spennende. Nå skal jeg jo gå bort da, og smake på dette her. De har jo dandert. Kan jeg få se, kan dere komme med tallerkenene deres? Du må det, ja. Dette er siste mulighet, sudden death, i denne kokke... Ja, men det er veldig fint her, Erkner, men har dere mulighet til å kaste de grillspydene på også? De er ikke ferdige, ja, men det er bra at dere ikke vil utsette meg for E. coli, men da er det altså dette her jeg skal bedømme dere på. Fordi at dere ikke er ferdige. Unnskyld meg, dere må ta på, det må da være mulig å bare få looken på det, liksom. Ikke sant? Og så tar du den. Ja, det er veldig bra. Vi har tid til det her, ikke sant? Det går bra, det. Der fikk en drapsrussel. Ja, det går hett for seg her ved matlagingen. Kan vi få se hvordan dette ble? Kan de respektive lagene komme her og vise frem danderingen? For det er nok det som blir fotofinishen her, altså. Det er det vi må ta det på. Hvis dere kommer ut her, så kan vi få se. Der, ja. Hvordan synes dere det ble? Jeg vet ikke. Helt greit, egentlig. Helt greit. Helt greit? Ja, men det er mer enn hva jeg pleier å få til. Unnskyld meg, nå er det litt juksing der borte med litt salt. Jeg er ikke ferdig, nei, nei. Da, det kan vi kanskje ta med oss da, at det tar litt lengre enn 35 minutter, men ikke så veldig mye mer. Kan jeg legge på den andre? Nei, vi er ferdige nå dessverre. Det her er veldig, veldig bra, men dere anbefaler meg ikke smake. Jo, smak, smak, smak. Jeg har ikke vært glad i grillet kjøtt uansett, jeg. Så det var bra det. Jeg vet ikke hvordan vi har løst dette her med premier, men jeg klarer bare å se 4 vinnere her oppe, så da blir det heller gatekamp der nede med hvem som vinner de gjeveste premiene. Altså, for her kommer de hele gjengen altså, ned til dere som gode vinnere. Jeg smakte på potetsalaten. Ja, det er veldig bra. Jeg skal spise potetsalat, men kommer dere til scenen, så skal jeg spise meg mett på potetsalat. Og vi er jo så heldige at vi har blitt sponset med fine premier av Sperresport, så jeg skal nå klare å grave frem en premie til alle sammen. Vær så god, Øystein. Her flyger med premier i alle retninger. T-skjorte der, og så må vi snike oss bort her. Og her blir det krus. Vær så god, vær så god. Stor applaus til deg som har laget mat, folkens! Yogi, Yogi, Yogi! Yogi, Yogi, Yogi! Yogi!
Jager! Jager, jager, jager! Veldig bra. De sier de syns litt synd på de som bor rundt her, og det kan jo være, men de får jo veldig god stemning fra oss her på kvelden, så det er jo veldig bra. Nå nærmer vi oss dessverre slutten på kveldens leirbål, men det skal jo være aktivitet hele sommeren, som vi var inne på flere ganger her, og vi vil gjerne at du skal dele din leiropplevelse med oss. Og det gjør du da enten ved å legge ut bilder på Instagram eller Facebook og hashtagge med leirsommer, eller du kan sende det til oss på e-post på sommer@speiding.no. Da gjenstår det egentlig bare for meg å takke for meg, og takk til alle som har hjulpet å få dette i gang og stått bak kamera. Og så skal Sigrid og Benne få lov å avslutte med leirsangen. Nå holder jeg på å miste stemma her, så det er bra vi er ferdige. Takk for meg, og ønsk deg lykke til med sangen! Verden slik vi ser den i dag, det jeg ikke håper min morgen vil ligne på i dag. Så jeg starter med meg og alt det jeg kan gjøre, for jeg vil aldri la meg føre av alle de som tror at de bestemmer. Og en tanke i deg forteller deg hvor du skal gå, for nå skal vi to sammen stå imot alle de som sier vi ikke. Ta vare på alt det skjønne, som venner, familie og gleder vi har, som fyller livet med mening hver dag. Så jeg starter med meg og alt det jeg kan gjøre, for jeg vil aldri la meg føre av alle de som tror at de bestemmer. Og en dag i dag forteller deg hvor du skal gå, for nå skal vi to sammen stå Folk er bra, folkens!